Hei og velkommen til Matkanalen. Mitt navn Martine, og i dag skal vi lage en gulrotkake med dronningsjokolade og kremåsglasur. En klassisk gulrotkake pleier ikke å ha sjokolade i seg, men jeg elsker kombinasjonen med gulrot, krydder og sjokolade. Det første jeg begynner med er å ha ett egg i bollen, sammen med sukker og vanlig nøytral olje. Dette skal vi bare røre lett sammen. Røren nærmer seg klar, da mangler bare hovedingrediensene, som er gulrot og sjokolade. Så bare rører jeg dette sammen. Nå er det på tide å blande inn det tørre. Da tilsetter jeg hvetemel. Og så har jeg litt krydder. Kardemomme, kanel, nellik, ingefær, bakepulver og natron. Ha så røra i en kakeform, og så inn i ovnen. Mens gulrotkaka står i ovnen, skal vi begynne på kremåsglasuren. Den er veldig enkel. Du blander alle ingrediensene i en bolle, så mikser du den med håndmikser. Og til slutt så skal vi rive litt sitronskall og litt saft. Kremåsglasuren er klar. Gulrotkaka er laga. Da mangler bare prikken over i-en, og det er smelta dronningsjokolade. Da er det på tide å pynte. Det første jeg starter med er kremåsglasuren. Her er det bare å kjøre på med masse krem. Så har jeg på litt dronningsjokolade. Kan du ta så mye du vil. Så velger jeg å ta bare litt hakka mandler for å få litt tyggemotstand. Som jeg syns er veldig digg, da. Og så til slutt så topper jeg det med litt friske bringebær. Og her har du min vri på gulrotkake med sjokolade. Perfekt når jeg får besøk i kveld.